og vi kunne finna trøstetøy, halda vid. Det var nekkur som kallar seg Messias, og det kanskje en marlande. Men det best ett satt ljós og Jesu heim. Jeg hadde for å vise deg nekka ljós som jeg visste skolabåten nå en dag. Kanskje hever anker slætt at hadde skola. Hallo frøyno. Det er sanna ljós rundt i råd og slank og at køva, at drepa, og han drep nek dranja på den her. Så leis. Ofte man helt igjen, vi er ferdig igjen. Kommunistene har slakta. Han fanns ikke en gang i året sa dem kanskje som en moralsk og et eller annet. Undergrunden har alltid vokset av kristne mennesker på den heimen. Og det sanna ljóset, det kan ikke sløkna. Men vi kunne utvisa det ur okkara ekna hjärsta. Men det kan ikke. Hektan bådskaper som vi da hørst av honom og boa tikkon, at god ljós og mistur alt ikke ui honom. Og vi sier at vi da samtla vi ham og gengu i miskunnen, ta ligga vi og gjer sannleikan. Men om vi genga i ljósen,